Streifen. Ja, vi er da på kampen. Ja. Det blir ordentlig stans, altså. Ja, skal vi gå og kikke da? Hei, hei! Hva heter du? Hei, hei! Hva heter du da? Du er nye av året. Ja, Martine. Martine, tror jeg. Har dere hatt en bra uke hittil da? Hæ? Har dere hatt en bra uke? Klart vi har hatt en god uke. Det har vært ordentlig dårlig vær, altså, her. Men det kan vi jo ikke få gjort noe med. Selv ikke jeg kan ikke få gjort noe med været. Da er det sol. Ja, det er vår Herre som bestemmer. Ja, det er jo det. Han er Martine! Ta det da! Kjempehyggelig å se deg! Ordentlig koselig! Ha det! Ha det da! Ha det! Åh, god jente! God jente! Åh, åh! Så går du! Fort som fyr! Hvor skal den gule vesten være? Den skal på! Den skal være på! Og så kan vi gjøre den litt fortere, fordi at tida går, ikke sant? Du må ha fått mer ut av den! Nå er det krymøte! Nå er det krymøte! Ja! Får hun orden på dem, men? Vet du hva? Jeg tror det går veldig bra, ja, altså. De er så flinke i år, altså. Ja, jeg trenger vel ikke være med på det krymmet. Jo, du er en del av krymmet, vet du, så du må være med. Se, nå sitter alle fint. Ja, ja. Trenger ikke å være så utrolig. Hør du, Fritz, så setter seg. Ja, men. Er det noen spørsmål om noe? Ja. Jeg har et lite spørsmål, og det er egentlig bare det. Hva du skulle spørre om, Fritz? Han lurte veldig på dette med toalettpapirene på hyttene. Ja. Er det lov å ta det med hjem? Nei, det er det ikke, faktisk. Nei. Ikke når det blir veldig mye til overs i slutten av uka heller? Nei, jeg synes ikke vi skal det, altså. Nei, da fikk du svar på det, Fritz. Sånn, da har vi akkurat vært på møte med crewet. Og nå har alle gått hvert til sitt for å holde kampen i gang. Ikke sant, det er Fritz at vi har det. Det er bra, den skal inn. Kom igjen. Det er bra. Og da er det viktig at vi ser til at alle får gjort det de skal, da. Er du fått drøpp, eller noe? Skal man jo leie deg? Herre lille måne! Da går du. Så da var du, da har du sett fint. Nei. Nei. Men nå var det godt du kom, for nå har jeg ventet på deg. Fordi at den var helt fullt her. Ja. Søppel er full. Ja, jeg kunne ned og vente i fornyet litt i knipa, så hvis Fritz... For Fritz, han er ikke her akkurat nå, hvis han kunne hjelpe meg med akkurat det. Det er bare én søppelpåse. Ja. Er det ikke bare tømmer den søppelpåsen? Ja, dette det er greit. Se her! Her! Full av høler, da kommer kråkene med en gang. Da skal ikke jeg ha noen klage på at det er flekker bortetter. At fettet her rent ut av hølene her. Nei, det går bra. Nei, det er ikke bra. Da hjelper Tau, og det er viktig å være på tilbudssiden og hjelpe til. Da skal vi finne bil. Der har vi! Fritz! Kommer du inn i bilen med en gang? Her har vi sykehusbrakkene! Her bor Fritz og jeg. Herre jemeni, altså. Nå må du snart få deg noen proteser eller noe, Fritz, for dette går ikke. Kan du smile? Smile til kamera. Ser du? Se på det der, Glisa. Regne Karius og Vaktus, vet du. Skjønner du igjen? Nei, nå. Slutt! Det blir for mye. Vi var hjemme, og så hadde vi sånn grillparty hjemme. Så hadde jeg stekt opp noen sånne maiskolber, og så var han så ivrig på grøten at han sto og gnafsa i seg. Skulle sett den etterpå, og full av tannbisser i hele kolben. Sånn. Nei, så nå blir det hverken mais eller cola. Herru! Ikke så mye som en dråpe ut av den flaskan her, for ut i mai en gang neste år. Thank you.